Ser du meg? Hvem liker meg? Hvem liker meg? Ser du ham? Ham. Jeg elsker ham. Jeg elsker ham. Vi ser deg. Jeg trenger deg. Jeg trenger deg. Ser du henne? Du elsker henne. Du elsker henne. Jeg liker deg ikke. Jeg liker deg ikke. Hvem har den? Vær så snill, jeg trenger den. Vær så snill, jeg trenger den. Han elsker ikke meg. Jeg liker den. De ser oss. Oss. Ser du dem? Dem. De liker det. Han liker det. Han liker det. Vi liker dere. Hvem elsker dere? Hvem elsker dere? Hva viser du meg? Barnet elsker dere. Barnet elsker dere. Dem. Hest. Fisk. Mannen liker dere ikke. Mannen liker dere ikke. Hun. Suppe. Oss. Ja. Gutten viser meg hunden. Gutten viser meg hunden. Jeg liker ikke det. Jeg elsker det. Gutten viser meg hunden. Hun leser den. Leser du det?
Ulven spiser henne ikke. Ulven spiser. Ulven spiser henne ikke. Henne ikke. Ulven spiser henne ikke. Trenger du den? Jeg liker det ikke. Jeg elsker det. Jeg liker det ikke. Jeg elsker det. De leser det. Jeg liker den. Jeg liker den. Hun viser dem hesten. Hun viser dem hesten. Kanskje han elsker meg. Kanskje han elsker meg. Vi liker dere. Vi liker dere. De elsker dere. De elsker dere. Ris. Kanskje. Fisk. Elg. Pasta er mat. Pasta er mat. Morgen. Bok. Mat. Bare. Hun liker pasta. Mat. Hest. Velkommen. Kylling. Katten spiser kjøtt. Katten spiser kjøtt. Mannen spiser kjøtt. Mann spiser kjøtt. Hun spiser pasta. Har dere kyllingsuppe? Har dere kyllingsuppe? Brød og ris er mat. Bjørnen liker fisk. Bjørnen liker fisk. Jeg spiser kylling og fisk. Hun spiser ikke suppe. Tomat. Fisk. Ost. God. En frukt. God. Frukt. Hund. Fugl. Dere spiser frokost. Dere spiser frokost. Ost og brød. En frokost. En frokost. Jeg spiser en tomat.
eller sukker, mat. Hun liker pepper. Hun liker pepper. Et egg. Kvinnen liker øl. Kvinnen liker øl. Kvinnen liker øl. Jeg spiser ikke salt. Jeg spiser ikke salt. Hva lager du? Hva lager du? Vi lager frokost. Vi lager frokost. Spiser du sukker? Spiser hun et egg? Spiser hun et egg? Har du et egg? Har. Har vi pepper? Har vi sukker? Jeg drikker ikke øl. Vi spiser ost og et egg. Brød og ris er mat. Brød, ris og ris er mat. Bjørnen drikker øl. Spiser hun et egg? Spiser hun et egg? Har du en fisk? Et egg. Et egg. Mannen spiser en tomat og salt. Nei, jeg spiser ikke ost. Nei, jeg sukker. Spiser ikke ost. Det er ost. Vi har en kylling. Han lager. Hva lager du? Vi spiser ost og et egg. Han lager mat.